Even, hvordan det å ha to storebrødre nå i huset ditt? Nei, det ikke bra. Mye rot og jævlig, så jeg bare venter på at han skal dra. Hvem som roter mest? Nei, de er vel like ille begge to. Så virker som om de ble kommet hit for å lage faen, altså noen fjerde. Rydde meg opp etter seg når de er fjerde? Nei, det er sånn skjer nå. De har da prøvd liksom å legge igjen litt ting i fatene sine, sånn, så jeg må slite med her langt ut i uka. Altså, jeg mener går fra det med sånn halvspiste... Ja. Han Thomas, han har liksom skjøvd noen sokker rundt omkring her, og... Ja, men det blir godt. Det blir kvitt av meg.